Ja, ja, jeg kommer snart. Jeg bare måtte inn og ha en Starbucks, altså. Jeg er så sykt tørst, det er så varmt. Ja, ja. Nei, men jeg kommer opp på Sognsvann, jeg er klar for litt bading veldig snart. Greit det. Ha det. Ja, hallo. Du, den der snarveien du pratet om, er du sikker på at det er greit? Det er jo helt på landet, eller? Ja, det er masse sånn der, det er masse sånn høyt gress her, liksom. Ja. Ja, greit, jeg får bare gå, da. Ha det. Snarvei, det liksom. Det er jo ikke dekning her engang, jo. Åh. Hallo? Det er ikke noe morsomt. Hallo, er du seriøs? Er det noen her? You never guess the places that I've been. You never guess the places that I've been. 'Cause everything is like a dream, yeah, but only in that dream that I live in. I'm never gonna let the day begin. Never gonna let the day begin. 'Cause everything is like a dream, yeah, but only in that dream that I live in. Oh, don't wake. Velkommen til landstevnet 2019. And I'll just make this bed my home. Oh, pleier å være litt introverte før klokka 11, liksom. Her smeller det allerede klokka 7, altså. Eller, altså, ja. Now I'm pulling myself together, and I promise I'll make you smile. With the sun will shine forever, as long as you're by my side. On a journey to something better. Jeg vet ikke om liksom folk er klar over hvor glad jeg er i å spille på det MBU-treffet, for det er et av de årlige høydepunktene mine. Håper dere koser dere masse på landstevnet 2019. I morgen er det slakteribesøk hos Nortura. Det er gårdsbesøk, og det er avreise fra sekretariatet klokka 09.00. Det skal også tevles, og det er i Vill Villmark, blomsterdekorering, eksteriørdesign og ikke minst spik spennende gæren. Det er i hvert fall noe jeg kommer til å sjekke ut. Og ellers så håper jeg dere bare har det kjempefint, og at dere koser dere masse. Vi ses!